Tryggo kan lastes ned til nettbrett eller mobil. Så lenge du har tilgang til internett, Tryggo tilgjengelig for deg. Alle som besøker et omsorgssenter som har Tryggo kan bruke appen. Har du ikke fått en invitasjon? Be noen i familien legge deg til, eller ta kontakt med en ansatt. Da kan du logge deg på og spille Tryggo hver gang du på besøk på omsorgssenteret. Hovedsiden viser en lang rekke tema fordelt på kategorier. Klikk på et tema dere liker og sett i gang! Velg et nytt tema hvis dere vil fortsette. Kanskje dere vil ut og gå en av turløypen i neste runde? Da huker dere av for å gjennomføre runde med en løype. Velg den løypa dere har lyst til å gå og start runden. Nå må dere ut og finne første post på løypa. Første spørsmål popper opp på skjermen når dere på riktig sted. Som dere ser er det mange muligheter med Tryggo. Vi håper dere får noen fine stunder sammen. Lykke til!